50-årsjubilanten Arctic Cat skuffer ikke fansen. En helt ny produktlinje blir nå presentert over hele landet. Motorworld var til stede i Kongsberg på avdukningen av neste års skutermodeller. Her har vi da Arctic Cats nye flaggskip. Det verste av det verste, en M1100 Turbo Snowpro 162. Det er skuter som har den største motoren i markedet, 180 hester. Vi har 162 kamsbelte, 57 mm kammer, det er et powerclaw-belte. Det er et helt nytt chassis i år, helt ny forstilling, som er basert på racing-skuteren vi har hatt tidligere, som Tucker Ribbert, som er her nå, har kjørt med. Vi har gått tilbake fra Diamond Drive, nå har vi kommet tilbake til kjedekasse, som vi har utviklet i magnesium, som er mye lettere og enda mer driftsikker. I tillegg så har vi kommet opp med en brakett mellom motor- og variatorsystem, som gjør at det konstant avstand, og vi vil ikke få noe reimslitasje. Her ser vi den nye forstillingen. Vi ser at avstanden her er mye, mye høyere enn tidligere. Vi har også en 30 graders vinkel på den armen her. Det gjør at dette blir mye, mye sterkere når man treffer en dump, så fordeles kraften innover og oppover i chassiset i en triangelform, som er det sterkeste man kan ha i en konstruksjon. Dette gjør også at det kan være mye lettere, og skiene har en vanvittig, ja, de er i bakken hele tiden under sving.